sikkerhetsmessige årsaker anbefaler vi at sikkerhetsbeltet beholdes festet så lenge dere sitter i stolen. Vi vil nå demonstrere noe av vårt sikkerhetsutstyr. We will now perform a safety demonstration. Please remove your headset and pay close attention. The demonstration will only be given during the Norwegian announcement. Sikkerhetsbeltet festes, strammes og åpnes sånn. Det er en redningsvest plassert under hvert stolsete. Trekk redningsvesten over hodet. Legg beltet rundt livet og fest spennet. Stram til ved å dra i bandet. Vesten blåses opp ved å dra i de røde håndtakene. Bruk munnstykker om vesten trenger mer eller mindre luft. Lampa blir automatisk tent i vatten når sikringen til batteriet er fjernet. Vesten skal ikke blåses opp før dere forlater flyet gjennom nødutgangene. Besetningen har røde vester. Nødutgangene på midten og fremme i kabinen er alle merket med exit-skilt. Lys langs gulvet vil vise veien ut. Legg merke til nærmeste nødutgang. En detaljert sikkerhetsinformasjon er beskrevet på Safety On Board-kortet som ligger i stolen framfor dere. Alex tar frem kortet og gjør deg kjent med innholdet. Idrettsflygninger er røykfrie, og røykeforbudet gjelder også på flyets toalett. Dette gjelder også elektroniske sigaretter. Ta gjerne kontakt med kabinbesetninger om dere har spørsmål. Takk for oppmerksomheten. Vi ønsker dere hyggelig reise.